Vil du ha suksessoppskriften som er brukt av mange mennesker som har satt seg mål og nådd de? Noen som har hatt en drøm om å ha et selskap, og noen år senere har de et børsnotert selskap. Eller et barn som har drømt om å bli Norgesmester eller Europamester, og i dag har de medaljen rundt halsen. Design Your Life er mitt coachingseminar. Jeg startet Design Your Life for 30 år siden, og har coachet tusenvis av mennesker mot sine mål. Neste gang jeg holder det, er den 25. og 26. november. La meg være din coach, slik at du når dine mål.